Morgen. I dag er det den 2. september. Alltid nydelig å våkne til knallvær, altså. Det er ikke en sky på himmelen. Så nå håper jeg at det blir en 3-4 dager nedover Kazan hvor vi sluker noen mil, altså. Og fremdeles er Arviat, som jeg da har bestemt meg for at det blir, Arviat er ca. 340 luftlinjekilometer unna. Vi har tilbakelagt 160. Rapperen! Klapp igjen da! Ut av pipinga! Blir ikke noe caribou på deg! Det er bæring forbi disse fossefallene I Kazan River. Det kjent stil fra fjor sommer. Da vi fremme ved Padley, en gammel hovedstasjon for Hudson Bay Company. Midt I tjukkeste vildmarka, altså det men han ligger på en måte litt I en oase, for dette her det eneste sted hvor det, hvor det trær, grantrær, å snakke om. Så her det ganske beskyttet, en oase midt inne I tundraen. Ellers på andre, I alle kanter det bare flatt og bart. Og steinete og myrete, uten trær. Ikke noe annet selskap har følt med seg større forandringer I Nord-Kanada enn Hudson Bay Company. Fra 1700-tallet bygde de handelsstasjonene sine langt ut I Vildmarka, der hvor indianerne og inuitene bodde. Den hvite mannen ville ha pelsverk fra bever, ulv og jerv, og lokka indianerne med varer de aldri hadde sett før. Som fyrstikker, ullpledd, kokekar og våpen. Med på lasset fikk de alkoholisme og andre sykdommer. 16. september, Turkato Lake. En jævla vanskelig toppe nå, og så det sterk vind. Det kuling I kastet, men det rette veien rett over sjøen. Så nå skal jeg ta en skikkelig... Velvurdert pokersjans. Jeg laster alle bikkene oppi. Det blir spennende. De har oppført seg rolig forløpig. De gangene jeg har hatt dem. I kanon, så får jeg satse på at de gjør det nå. Så det bare å padle med vind I ryggen. Nei, 5 bikkene foran. Og 1 bak. Se hvordan vekta blir på det der. Og tallen bak han som tyngst. Bare satse på at de sitter rolig. Jeg ikke sikker på om jeg klarer å filme over her, altså. Jeg må gåse hele veien, altså. Det går jo så det bare suser. Det ikke mye klaring bak der, men... Så det kan bli så veldig mye mer bølger enn dette her, altså. Men vi på vei over. Der ser vi den der lange tangen som vi skal treffe. Skulle egentlig vært på venstre sida der, men... Det ikke bare forkravstor heller. Å,
da kom vi over. Det var på hekta. Jeg har hatt ett tilfelle av sjøsjuke. Jeg tror det var røa som lå der. Men Jon han rensker opp etterpå, spiste Jon. Vi tok en vann. Fy faen, dette var på hekta, ass. Dette var litt for mye på hekta. Men vi over. Så mye vann etter systemet her, så må, men det meste har holdt seg tørt, altså. Jeg har masse mat igjen, sjokolade til og med, masse granola med sukker i, og vanlig havregryn, den får nok ligge lenge. Men først nå så skal jeg ha meg en kjelle kaffe, kokekaffe til og med. Her det altså på tide å demontere et stykke kano. Og den har da gjort jobben. Han har tatt oss gjennom Ødemarka i Nordvest-territoriet og Nunavut. Den har virkelig gjort jobben. Han lekk nå, men denne skal jeg ha med hjemme til Norge og opp i Nordmarka. Fløtta. Nå skal jeg ha Hudson Bay i bakgrunnen her, ikke sant? Fløtta, ja. Jævlig dar. Dette her en rar følelse, altså. Hudson Bay. Det navnet der, sånn, det kommer til å være med meg nå i... Ja, i hvert fall et halvt år. Sikkert 7-8 måneder. Rundt hele skal vi. I dag det godt og varmt. Det blir sikkert en del frysing. Jeg skal lære å leve med Hudson Bay. Leve med, ikke kjempe mot. Jeg skal gjøre Hudson Bay til min gode venn. Så nå er det bare å tråkke den siste betaen inntil Arviat. Jeg ser noen klinge med hus. Blinker i bygninger der borte. Jeg ser helt steinlig ut, men for sikkerhets skyld så skal jeg... Nå er sirkus i gang, tenker jeg. Hei! Det er ikke en spøk det er i landet her, altså.